Legg fra deg pilsen før du gjør det, da. Alle pilsen kommer til å knuse om du tryner. Veben? Du skal ikke den veien. Langt igjen av bakken? Ja. Din jævla idiot! Jo. Jeg sa det, for faen. Her har du litt skum. Drikk opp den. Fy faen. Her er 3, 4, 5 pils av 20 da. Og du kødder med meg. Bryst opp da. Se om du har kuttet der. Ja, her blør det som jævlig. Ja. Nei, det er mageskudd, så vent litt da. Ja, jeg har kuttet det ganske godt, altså. Du har faen meg kuttet noe jævlig gang. Ja, stå litt stille da. Ja.